Ja, man tar sig lite sinterkvalt. Jag har hört att fyrsta eller en av de fyrsta tingfunden som har varit nu, här har myflockaren skått upp till lagt fram ett mål att räka sodomytta signara låna nere till helvetes sen kom fra. Ser det som det Og det fikk ikke oppbakning fra nøkron. Og hinnom flokkene. Ongen at de tryggvande månene og i sambandsflokkene eller folkeflokkene. Og det sjokkerande. Så at jeg må si at jeg har valgt for kjærst. Hvis det er støvan. Og det understryker for meg til at nei og løygan av at vi kristne skipa okkun betre. Vi tar ein kristnan flokk, til som i flokkeren, hvis to som hvis vi som tryggvande og tid som tryggvande politikere ikke øyne vi med flokkene, stående så det flokkar. Tog at jeg vet hvor og politikerne, tar kristne politikerne som i sambandsflokken og folkeflokken ikke vilja bekjenne kulør. Det jeg vet hva det møyna. Jeg vet at det møtias nær. Men nå halter det til at nå det en parster av flokken. Og her en flokksform av hvor nå akkurat byrjar på et velskøy. Nå vil jeg ikke hava aufri på en veien. Og så føler det kun avmakta og det tår ikke og vil ikke. Og så hittar det bara nyer og vil jeg ikke sia. God sier det kun. Og vi flere som langt vet av alt. Vet av hva tid. Hva det der og hvordan feitjer det der. Ongen nevnter, ongen glemter. Så jeg må si som at hvis min flokkeren den øynaste som teker det her opp og sier nu må dette gjerast. Bill og Jens. Så det tar mine menn. Jeg har langt skrivet til Bill og be om ombering for at jeg ikke har valgt min flokken hesa før. Og om ombering for at jeg har tått seg imot i hånden at han ikke noe saltavur, ikke noe sterskere såret. Til visse tøyrer tar øynaste som teker det opp og vil gjøre noe vitta på en av veien. Så det tar så dundrande mine menn. Og hvert han øynast som ikke hever rigg og hjärsta til å si ja, det skulle vi gjøre på en av veien. Tar skammeste vi. Tar skammeste vi. Atlar samlar. Til sjálvan det skulle det være gjørst. Ja, men til å skapa for noen aufri, og det så ringt. Nå, det ikke ringt. Hvis du flere til fyrir og tar stemme tjøkken, så brøyts det etter. Mest 8 medvår, mest 2 kona. Og det ikke som øyder vojing av sodomitten i fargen, hverst kyrkjelig eller borgerlig, eller nekastane. Sjálvand ikke. Sars du negin tannkjødommen at han vilja sleppa arva hva en annan, eller etter hva en øren og alt det til. Ja, så jeg bare hava lovna om arv, nå grøya at du vorst, at du kan skriva til det øyva. Det visst onka løtu, jeg vet ikke hvordan det men at ta i to kjem til årana, og to vilt at ja, du vil skriva til dømes til som du eier huset og øyboen eller hva det så hver skal arva det, ja, så det det kan være hver som helst, og det 8 mån til hver du bor sammen ved så alt det svans i her, så du mitt skal svans i her. Til at, og i tann mån som tar vi
Kvart tog vi vikur, så det lukka mykje, alt det her. Men neien til tøymon til bæra at vi skulle gauteka torra svinnarui. Og ta gjerra vi sånn og tryggvand i aldrin. Eivi må influensa er deg av fletta kropp. Aldrin. Så tid som nu hitja nyer og ikkje vilja gjerra nekka vi tingene, tid du feitjer. Tid frelst og menn som valder inn oi sambandsflosjen og folkeflosjen. Tid du feitjer. Og som sagt, jeg skammest ved tikkun. Og jeg skammest ved at jeg var valgt øyne av tikkun. Så tar man hoksar det, så det jo pura grått. Jeg sjálvand måtte være en kristen flokkur som hever øyne stevneskra, som du gonger under. Og til pura borstu vi, frelster menn skulle stille opp som parster av sambandsflosjonen og folkeflosjonen, som sigelir, hampelige flokkar, sålesnær. Ikke at de ringast, men ikke ordentlige kristne flokkar. Du kommer inn her, men du hever armanar, eller du hever hendene bundnar, at han fyrir rikt, det var han ikke gjørst. Du under en flokksformann her, og hva stevneskreien? Henne måste leia dig under, og nu måste känna till plats och vara en fältsoldater här. En fältsoldater. Nej, jag har sagt här att vi kristna må skipa oss bättre. Brødrene stod jo ikke en flokk. Som jeg forstand så var det brødrene som stod nå. Folkeflokkene sinne. Størst seg. Og folkeflokkene var lenge tog lite av brødremannhetene. Fullstendig han. Og sambandsflokkene var i større mån lite av heimamisjonene. Men det det ikke det. Og det har vi så flokkene ungdomsrørsler som vil arbeide for alle fennskapet. Og det kunne ikke standa modell til, det kunne ikke være ågeier sammen vi. Det kunne ikke være. Så ståla det tog. Så jeg sier akkurat som jeg vil stemme for kjerst. Jeg skulle til å stemme på myflotjen. Selv om han ikke fullkommen, selv om han kunne være nek bedre og nek mer saltavur, så han det eneste ordentlige, som lydsnøkron. 17 Korint 6, fra 14. Vere til ikke av javnligan i åkeier, saman vi vant tryggvande. Til at kvann fellesskap hever rattvise vi av rattvise, og hva samfunnet hever ljøs vi myrskur, og hva en samklang hever Kristus vi Belial. Eller hva en parst hever han som tror vi er en vantryggvande. Altså alt det her ongan parst, ongan samklang, ongan samfunnet, men til ljøs og myrskur. Og det Guds ljøs, og at det god og Satan. Kristus og Belial Satan. Og hver seming hever Guds tempel vi skolgodar. Til at tid jo tempel hins livande Guds, han så god hever sagt, jeg vil byggva ui tøymon og genga ui tøymon, og jeg vil være godtørra og det skulle være folk mot. Kvarsvegna kom ut fra og i mittlun tørra, skilje du kom på sjurdøymon, kom ut fra og i mittlun tørra, og være tid etskild, ikke blant deg, etskild, vid her og deg her. Og lett ham så sutja. Som jeg langt har sagt og skriva og lagt ut av vårportalen, vi nek frelst i fyrjun, ta var et øyne for av. Hvordan nek kunne være samla i tøye misjonsviger og hvordan nek vi gjottas, og hvordan nek vi frelst. Og innanfor brøramanjatna, hvordan nek vi ikke i havn og klaks og gerastane. Hvis du så samlar alt saman, og får skille på det, og først at hoksa rett, og skilja seg på suppene, skrapene,
så røyser Jesu likam seg. Og det er det som vil ståle punter, det er at vi skulle skilja okkon, og i Kristi likam skal komme til skjøntar og røysa seg som ein kroppur, eit likam, under sunnen høtte Kristi, og røysa seg heilt og sterkt. Og så spyr onkur, ja, men det rett at vi blandar okkur i politikk? Sjálvan det det her. Sjálvan det det her. Kunne vi det, så gjør vi det. Kunne vi styra og dominera og råa, ja, så gjør vi det. Sjálvan, det har man gjort. Og i Vestrøymen så gjør reformasjonene. Og det er en gilt tøy for evangelisk kristendom siste 500 år. Og det må vi varvøyta. Og styrkja, og det kunne vi. Vi kunne gjøre det bedre enn nekran tøy. Men det er vi at styrkja okkon og skjer okkon av, og vita hver vi tar det heima, og vita hver vi tar stemma, og så videre. Og suttje på at det er sånn at det er de kristne etiske malene som litt av tjauene atle opp, de må være i ordan, så kommer vi vel for at han. Vi kunne ikke lege oss etter vel for først, og så hava Jesus og i revalmannen. Det er bare ikke til. Det er bare ikke til. Vi leser av å gjøre. Til tider og tempelens livande gods, og en så god til å sagt, jeg vil bygge ut høymon og genge ut høymon, og jeg vil være godtørra. Hvers vegna kom jeg ut fra i middelen tørra, og være til et skild, sier Herren, og nem ikke vi in eurøyna lot. Lett ikke ut her nesta vi til, lett ikke nesta vi til. Tåsa vet da, og man har samskiftet vi høymen og alt det der, og i det daglige, men man er ikke åkt ved det. Man ganger ikke under åk. Samma vet du. Åk nekka som oksar ber at det arbeid. Nei, vet du, jeg skip åkken og ganger under samme åkje. Så at det ikke blir avjant. Så det blir jant åk med noen kristne. Så kan høymen gjøre hva han vil. Være til det atskilt, sier Herren, og nem ikke vi hin eurøyna lot, og jeg vil takke med det til. Og jeg vil være til kun feir, og til skulle være siner munere døtter, sier Herren allmåttoge. Vi tar at arbeid med en dag hvor og vi vet at langer framme, ta i alt være fullbygve, så skulle vi arva hjørna, og vi skulle være sett som løyarar og arva bøyer, og være stjøtnarar av hjørne. Vi som ryser opp sammen med Kristi. Eller vi som i Kristi og kommer at ryse opp og leve i tusenarrykene. Men hvis det er det som vi skulle arva ta, og vi er det som egentlig skulle arva hjørne, ja, men så kunne vi legge oss etter til nå. Det kunne vi. Visselig, ja. Førjer kallar seg kristeland. Ja, men det her? Lett oss å være det. Og lett oss styre det av kristne hatt. Vi sier at vi er kristne 1000 år. Vi er krossmersk i flatsjen. Og vi nevner god og kjøvsangen. Og kjøver har tøyne for løkmauer og bispor, saman og kyrkje og alt det forskjellige. Ja, vi er så kristen. Lett oss å være ordentlig kristen etter hans året. Ikke bare etter tradisjon, det er ikke verst. Lett oss være ordentlig kristen. Jeg har et år, og i Esekiel 22. Inn i støvene, fra vers 23, Esekiel 22, fra vers 23. Og Herrens år kom et mer siande, menneskesåner, si vi henne, tjauena. Tu erst landet som ikke rønsa, eller regna om man iver av deie harmavrøyenar. Til en samansvøring av henne profeton og i myene herav. Til en samansvøring av henne profeton og i myene herav. Som en øylande leiva, ronskande braiena. Tar av opptarst saler, tar av tidje dørgripen og dørabær ting,
tøyr hava gjørst hennara mongo ontjur og i myunni herav. Tøyr profetaner, til prestastatten, til politikarner, til tar hakstu. Tøyr som tala og loja og boa. Tøyr det òsne politikarner og i snir samanhengen her. Og tøyr har vært en uilande leiva, og tøyr har vært ronska om braiena. Braiena til det som alt få at ete av. Tøyr har vært ronskast om det. Tøyr vil ha det. Det dreier seg bare om vinningen til tøyr sjálvar. Og tøyr har vært opptarst saler, tøyr har vært så i mergen ur sommerfalkon, av som balkon av falkon, pensjonisten og øron. Og tøyr har vært tidsi dyrgripen og dyra bærting. Tidsi til sin kjals. Tøyr har vært gjørst hennara mongo ontjur og i myunni herav. Hennara prestar hava bråte munna leu. Ta i prestar finnast som vilja arbeida fyrir av voja sodomittar og kyrkjene bont i møte Guds ordre, så det tar brautarar av Guds leu og Guds spottarar. Ta ikkje prestar Guds, ta prestar Satans. Anne Jesu mettebell i Fuglafyrre en prestor Satans. Bråte munna leu og hava halgespotta mun i høylav og ting. Halgespotta mun i høylav og ting. Tar spotta Guds år, tar gjerra luiti ur tui, tar djeva seg ikke under det. Det Guds spott. Tar hava ongan mun sett i mittlun hitt høylaja og vannhøylagt. Onga grønser i mittlun det som høylagt og vannhøylagt. Det renner bara saman, og tar valsigna bara alt, og Jesu navne, og det ikke valsigna av Jesu. Og i heldur heva der sunt mån og middelen til eurøyna og til røyna, og heva fjalt sunn i eiju fra sabbaton månun, og halgispottavur tar av middelen. Halgispottavur tar av middelen. Hennara prinsar, det mer spesifikt politikarner. Hennara prinsar og i myunni herav som ulvar. Ulvar. Ronskandi om braiena atur her. Det hoksa bare om sånn egna vinning. Til at uthedla blau. Sagt det på bekostningen at de vaiko. Tei blåa og tei dodja fyrir tikkara oppruigan. Og til at øyelegja saler. Til at få au ærligan vinning. Au ærligan vinning. Så sånn færa prinsen rett, tar løyande. Og hennara profetar hava sparsla tøyr, vi av stemma av en mørsle. Hennara profetar hava sparsla, mynden at det en veggur, en murur, sagt du. Og profetan hava, muren skulle gjerast i stand, og muren var sprekkavur, og han skulle gjerast i stand, men tar sparsla og han vi av stemma av en mørsle. Det vil si at det skulle være så snakk av hæsenslæren, og så snakk av hæsenslæren, det skulle rørast vel, og det skulle være avstemma, ratte balansen ui. Det at du skal bo av Guds år ratt, vi grønnsson, og at du skiljer kilo tingen i et, og at du hatter her og hatter her, og at du ikke bare teker det positiva vi, men øysten til ta myrska og ta dømande og ta depra. Du teker alle høldina vi, så som Paulus sier, at han ikke skudja at prætika tøymen alt Guds råd, alt det høyla. Og til ta i profeten ikke gjøre til, så sparsla der muren og falki og lande vi av stemma og mørsle, og så helde det ikke. Ta i det stendet som røynd, ta i stormane koma og regnet kjemur, så ræplar huset, og det stender ikke. Hennara profeter hava sparsla tar vi av stemma av mørsle, suttjande fafongd, og spasiande ligner tøymon. Tar spasia. Ikke profetera, tar spasia. King James sier divining. To divine til
Det som en spakona gjør. Det ikke det som en sannur profeter gjør. En sannur profeter høyre fra Herren og han profeterer. Men heser hava spasagt. Det var spåa, akkurat som en spakona. Ligner, lova dem godlig grønna skauer, til at det slett ikke passa i. God er ikke tala da. Sier det, sier Herren god, ta i Herren hever ikke tala. Og særst du til må være utrav i Guds år. Guds år sjalt må gjøre godt for det, og ta må være utrav i atlan sannløygan. Ta må ikke bare være okkur som du heldet i høyre og suttja og drøyma. Men hvis du ikke lever rett og lever av sånn innlige til gode, så kan du høyre og suttja og drøyma, men så er det ikke satt, så er det ikke fra gode. Du kan godt høyre og suttja og drøyma, men så er det fra øren anton enn gods. Da er det fra liknar anton. Det er det som vi suttja her. Hvor er landsins folk har brukt kuan og ukka rening og hava nuft hinn fateka og tørvande, ja, tar hava kua hinn fremmanda, renglia. Så sier han, og jeg søkte etter en manne tar av mittlun, som skulle virka opp byrgingina, sier du, her knyter han etter en byrging, og det knytes til at her òsni at jeg sparsla muren. Han søkte etter en manne som tar av mittlun, som skulle virka opp til å si at gjør stand byrgingina, og en byrging til nekka som du bygger, som skal halda storm, aldon og veggri og futjendan ute, annakvart ur en bøye, etla fra strandene, her som du bort. God løyde etter en slug manne, og standa og gloppen framme fyrir mer, fyrir landet. Standa og gloppen herren her, og mer som kunne standa her av sonnen og omboa god fyrir falskje, og tala Guds vegna. Standa og gloppen framme fyrir mer fyrir falskje, at det skulle ikke øya til, men jeg fann ångan, sier herren her. Han fann ångan. Kvoi, tog prestaner og profetaner og prinsaner og falskje vær spilt, til søkte bare etter braiene, til også bare om egnan vinning. Og som iverskrift over søyene her stender et iverlit over synder Jerusalems, og så stender hinna søyene spittlingen av öllun skipanon. Spittlingen, korrupsjon av öllun skipanon. Den politiska skipanen, den atrunavliga skipanen, kyrkjan og hvis det blir spilt fra toppen av, og annar bara nästan hver politikere og hver prestor er bara ein falsboande, likvande, renande drumpor, så er korrupsjon, så er spittla. Nå kommer så mennene til, vi talte det var ordentlige menn, og så er det 2 menn her, tar av mittel og bilde igjen, som sier, vi vilja skjøte opp, at vi reker til bosterater, at det som kom inn og sørste av velskøye. Og alle disse tryggvande mennene, vi vet at de tryggvande, fløyde av dem, og hinn og flokken, sambandsflokken og folkeflokken. Ongen, ikke øyn tar av mittelen, sier ja, han lett å kunne gjøre det. Tog tar ratter for sånne flokksfellaven og sånne flokksformene, og vi må halda godt stev, altså. Nå færer vi etter vindmøllen og grønner i orsko og tunnelen og framgång og tryggjære vidger av sjukhusen. Altså, vi tar givet så veldig jo lyftene, men jeg reker tremanskapen ut, nei, det vil jeg ikke, det tår jeg ikke. Jeg kan komme, altså, være jeg forsyn i bløven om morgen, og så være råk, og så tår jeg ikke hitja bygdafalsen i egene. Jeg vet det her. Jeg vet at det her, at det støvan. Men er det en kristen flokker som hever en stevneskra, så er det året som alle vet at hit standa fire, og så er alt grått. Så færer vi det ut, ja, det er det som vi vil arbeide fire. Tog er dette retta, tog sier det her.
Let okon samla okkon miflotjen, etla ståna ærar flokkar, og ta ber til. Ta ber til. Så det sista verset. Tøy har vi helt muna vrøye, muna harma vrøye, og man livet høyr, mein indignation til harma vrøye. Og har vi opptast høyr vi eldunon av muna vrøye. Tåra egna ve har vi endurgoldi og man livet tåra hødd, sier Herren god. Og ta vita at det hender ikke alltid bøyna ve, men ta kjemur til sust. God letur seg ikkje spotta, som til såa koma til øysen i at hesta. Og jeg bare her som ein som råpar fra søyelinjene og avværar, og som ser tingene klart, til det varser meg ved Guds år, og jeg kan tala deg om Guds år, og tala Guds års vegna, og såleis Guds vegna. Så kunne du si hva det velger om, eller ikke sjuka til halta. Det er fløytan lukka fort. Eller ikke sjuka. Bare innser av sannlagene. Galater brev 6, 6-8. Ver ikkje vidløyter, god ver ikkje spottavur. God spottast ikkje. Til hvert som helst vi er med vår såar, til skal han også i hesta. God lets ikkje spotta. Du kan spotta, men god du varst. Du kan spotta, men du fast, til som du talar, til fast du bare om man livet det. Du som talar likn. Du som sier røyt, og gjerst at anna. Til at han som såar til kjøtt sutt skal av kjøtten hesta spittling, men han som såar til andan skal av andan hesta evigvarande liv. Som du såar skal du hesta. Og til det som han sier her, tar egna ve, tar egna løy, tar egna gjerri, tar løy, tar velja. Her vi endur goldi om man ivi tar egna hødd. Om man ivi tar hødd, sier Herren god. Og det kommer man òsne gjerne ved føringen. De kunne bytja tunneller og ditten og datten, og utbytja sjukrahus og veier og alt det her. Genga dit Sodom og veien, så er det eld og sorlan og morlan og helvetes eld og i vanto. Eller ikke jo hver til der og hvordan funn til der og hva falsk til der og hva starv til det og så selig og dannai og ditten og datten. Det var Guds år i møte dekon. Det var Guds år og i møte dekon. Søytna Petur 2 fra 4. Fra 3. Og jøgnen hever 20, nei, fra 8. Søytna Petur 2, 8-6. Men det var også falskir profeter mittlum falsins. Enta som det skulle være falskir fralærare tikkara mittlum, som løgneliga skulle føre inn heldømelige renglærur, enta evnoktan til Herran som kjepte tøyr. Evnokta du Jesus, og Bibelen er Jesus, så hever du evnokta han. Evnokta du Guds år, og at det er Guds år, og at det er rett, så du også evnokta han. Så er det ikke en av hans herre. En ta evnokta til Herren som kjepte tøyr, og føre på seg snære øying. Og mennesker skulle fylja tøyre hervilje vevun, vi grunn av hverjon sannlagans vevur skal være illt til av rom. Og jøgnen hevesjuko skulle tøyre vi falsavan åron, gjere handelskap urtikon. Kvars daumur nu fra gamlare tøy drallar ikkje, og tøyre hel døming durvar ikkje. Tøy god erdi ikkje øndlunon som syndavo, men kasta i tøyre nyer til helvedes, og gav tøyre iver og i myskurs kjetur, at vera gøymtar fram et daume, og erdi ikkje hinnum fotna heime, men frelste naua, hinn 8. person, og en rettvisus boara, førandi inn flauene om man iver heim hinna av godlio, og brøydande steier Sotomo og Gomorro,
iver i øsko. Avdømte tar vi en kvølving, a kvølva til a koppa alt holter og bolter. Bomba sundur saman. Gerande tar til at fyredøme, taimon som atana skulle liva av godliga. God gjør det Sodom og Gomorra til at fyredøme for taimon som atana skulle liva av godliga. Det vil sija, gjera det som det gjør du Sodom og Gomorra, så får det samma døm som jeg gav Sodom og Gomorra. Og jeg husker om Bahama-ådjanar. En føringer har bo her 40 år, slutt her, han har haft en gær, og han kvønt derfor noe arbeid her, og arbeid. Og nå i sommer, var kringvarp her, og snakket med den mannen, og så kommer en rævlig økn, og her alt bare folk, og, altså, ådjen og alt, og ådjanar bare flætar. Og anker i familie som mannen sier vi han, ikke færre ut her. Her så rævlig. Her ligger deg, løyk og kroppar atlastande. Helt ikke det kan hende i fargen òsne. Det kan det godt. Kjolten vi tar liv her, og vi tar byggt dette landet, det bare det sørste øldene at vi er ferdig å ha flott hus og alt det her. God kan senda slukar kraftmykla stormar som ikke bare teka fjøret til tøk, som det gjør det av sandøydene, og i skåpen enn ta. Og i skåpen enn ta. Og i 1948. Og ærastand i landen, men som God kan senda slukka vindar som røyva hverst et øynasta tek i landen. Og folk vil bare slangt ut av hav. Hus vil bare slangt ut av hav. Hela bygder bare javnar, eller alt landet javnar vi hjørna. Slukka stormar. Det kan ha gått. Og så spyrir det kvoi. Ja, takk om det sagt det kvoi. Og fylgja det til her. Genga det som løy, og ikkje velja godsøtta, og stemme seg launa nira til helvetes henne kom fra, så verur det. Så løys, god kjemra døma førjar. Om ikkje bøyna veien, så røyser det opp, og god minnes det, og det kjemur. Det som man ser i Bibelen til at fra at profetene profeterer av Jeremia og Ezekiel tar profetera om øyelegging i Jerusalems. Det tog typisk 20 til 25 år, så hendte det. Og det hendte akkurat som det hadde sagt. Jesus profeterer i øyelegging i Jerusalems, og til at jødene skulle være spjatter. Han har profeteret til i år 2, 30 og 33, og i år 70 hendte det. Så her var 30 år. 40 år. Så i middelen 20, 30 og 40 år, så hendte det. En total øyelegging og dømer, hvis folk ikke vender om. Hvis folk ikke fer til løy som det nå at det genga. Så vera førjar dømtar. Det er ikke bare noe som jeg halte, det er noe som Guds ord sier. At han har gjort av fyrdømme. Det er et eksempel. Det vil si, hittje på det her synes jeg det hva det gjør det, ta det velja livet sånn her. Og ta et land kollektivt blastemplar Sodom og syndena, så får det samme døm som Sodom og Gomorra. Her kunne du bare gnuppen ut til ljøte gråner, det passar. Gjør så vel. Jeg vet ikke, men altså her i Mid-Amerika, i Golf, i meksikanska golfen her kommer så her kvirlene her myndas disse stormene du tar fjæra inn iver Florida og Texas og South Carolina og sånt. Men så fjæra sommer av som kvirlene av som meldervinden ut i Atlantshavet. Og nu bare for 2 veker så gjerne søtte der til at her en av som kvirlene hun bare kom så lengt ut hun fyr at hon kan godt rekke Europa. Og hva var så nå balansen for å brøyta så var det her ofta 5 sånne kvirlevindar sen og først hest eller august, september, oktober er det fullt av stormen og det gjerlegger bare alt der vondt. Hva hvis det balansen og vindstrømmene brøyta så at det kommer bare, vi får bare en 2-3 sånne
allmäktiga kvirlvindar hända vägen första år. Tar färre första jocken Brettland, Lusland och norr. Nu kommer en han räcker färjar i morgon. Och så börjar touchen jag fuka. Ta händer så var det kvui. Det kan jag bara säga till kon. Det kan kaoten lortar.